Ah, velkommen til min YouTube-kanal. Gjerne gå inn på kanalen til Sommertegn og abonner på kanalen hennes siden hun skal begynne YouTube snart. Nå er vi skal for i dag. Kjøp juletre. Kjøp juletre til familien vår. Det blir koselig. Så i dag skal vi se om vi finner juletre her på området der vi bor. Og så får vi se. Og da tror jeg unga blir veldig fornøyde. Så følg med når vi plukker ut et juletre. Om så man finner sikkert noe fint nå her. Det ser veldig sånn ut, for det veldig mye fine trær her. Nesten lyst til å ta med alle hjemme. Ja, men problemet er at det var ikke nok pynt å pynte alle, og så tør vi veldig fullt. Jo, vi kunne ha tatt en pynt på hvert tre, og lagt en pakke under hvert tre. Ja, det kunne vi pakket hvert tre. Ja, ja. Men vi skal få det veldig koselig. Det er bare jeg får inn tre, så er jeg fornøyd, da blir det så koselig. Så dette blir, dagens julekalender, at vi kjøper juletre. Følg med. Skal vi se, mye fine trær her da. Veldig mye. Skal vi ha edelgran, eller skal vi ha... Hva er det vi hadde i fjor? Vi hadde edelgran i fjor. Var ikke vi fornøyd med den da? Jo. Men da skal vi gå for edel da. Da går vi for edelgran. Så... Det var her, det var ikke det. Da, bortover her var edelgran. Så, mye å velge mellom. Det treet der, ja. Gøy snøtt, da. Jo, det var litt, snøtt. Det var litt liten, da, synes jeg, da, man. Ja. Men litt og søtt. Liten, det får han her, da. Nei, det var litt sånn litt snøtt der nede, synes jeg. Jeg liker litt sånn, altså hvis du sier fyldig. Ja, litt sånn fyldig ut, sånn som, den der, da. Ja. Litt sånn rett og slett, så har vi det. Ja. Det var en sånn som hadde i fjor, sånn, med litt sånn at man fyller og sånn. Ja. Ikke sant? Det er treet her, da. Jævla langt. Ja, du skal liksom klippe litt på toppen, da. Nei, vet du det? Det visste jeg ikke. Ja. Skal jeg sånn gjøre det? Jeg skal ta motorsag og bare i midten. Ikke drømmemannen eller drømmedamen, men jeg drømmer det. Det er så fint det her også. Jeg synes det var litt skummelt på toppen her. Ja, det er jo sant. Se her! Det her. Rett foran... Ja, da begynner vi å snakke litt mer. Det treet der? Juletre. Ja. Litt mer sånt nå. Ja. Litt mer sånt. Tenker jeg. Ja. Jeg er enig med deg. Det er sånn litt sånn tett i tett, og vi blir koselig med lys og sånn. Ja, for jeg er redd for at den ellers blir litt for stinket ned, eller for stinket oppe, eller for... Ja. Fylt holdt jeg på å se. Men sånn som er litt god fyldighet på. Ja. Så det tror jeg er litt jeg, da. Ikke sant. Det her, da? Hva må den se, eller det? Tenk på den her. Greier. Ja, det var det. I hvert fall på midten. Nede var det jo. Ja. Og vi ser nesten det var finere. Ja, skal vi... Altså, det, den her? Den her, ja. Den er her. Det er det. Skal vi ta den, eller? Faktisk var det fineste av de, i hvert fall. Ja. Er det ikke noen andre trær her? Er det mange trær her? Er ikke noen andre trær, du? Se deg liksom, det er trær her. Det var litt morsomt, takk. Er det ikke noen andre trær her? Ja, er det andre her? Det er bare trær. Det er bare trær her. Ja. Men jeg synes, det er også når jeg ser meg kort fort rundt her, så synes jeg at det treet er det peneste, da. Nå er jeg fastlåst på det treet her, ja, da. Ja, jeg er faktisk enig. Skal vi ta den? Ja. Da tar jeg og henter hjelp, da. Ja. Ja, da ble det deg, da. Kom inn i varmen. Vi ser. Oi! Ja. Det er deg.
Ja, skal du ha det treet her da? Ja. Fine trær da. Ok. Ja, rusle etter. Rusle, rusle. Rusle vi. Hva sa du? Var den litt smalere? Det kan du godt. Her er det fyr på peis. Hopp til peisen der, men. Her er det åpnet inn der, men. Ja, da ble det det treet der, da. Det ble det treet, vet du. Inni der. Oi, skal vi motorsag her også? Oi, oi. Oi, oi. Snakker treet. Ja, ja. Jeg lider for skjønnheten her da. Jeg lider for skjønnheten. Skal bli pen nå, vet du, med pynt og greier. Jeg elsker lukten av vitt sånn. Ja, ja. Ja, hva? Hvor mye ble det? 700. 700? Der. Ja, ja. Har du fått dette inn i bilen da? Det får vi se på. Hæ? Ja, det får vi se på. Derfor må vi følge med. Kan far ta juletreet inn i bilen? Hvordan gjør han det? Man åpner opp luka så klart. Ikke bry deg om rotet her. Og så låse opp bilen, kanskje er lurt i det. Ja, det er første. Det er lurt. Låse opp bilen, åpne opp bakluka. Har vi julegave, så unger, det er som unger våre som ser på YouTube-kanalen min, ikke se hva vi kjønte dere. Nei. Det er for unger våre. Ja, dette skulle vi ikke bry oss noe om, så da bryr vi oss ikke noe om det. Nei. Og ha et barnesett også, da. Ja. Og enda en hel bilen for å få inn et juletre. Ja, ja, her ligger det. Vi tar ned den, ja. Får vi plass til hele treet i bilen, da? Ja. Skeptisk. Vi prøver. Vi får prøve, da. Så får vi støvsuge bilen etterpå. Ja. Det skal dere få slippe å gjøre. Skal vi? Ja, da. Giveawayen på julaften blir at den som vinner skal støvsuge bilen. Ja, det er ingen som vil vinne, så det... Da mistet jeg alle abonnentene mine. Ja, ja, der mistet alle. Skal vi se, får den inn her. Hele skal inn, vet du. Minste lille kvist. Og granbar, håper jeg ikke at det er granbar, for det var edelgran, men... Ja. Ja. Se der du, du må skjære høl da. Da får vi til. Ja, vi må gå. Fjerne en av barnesett da. Fjerne det også? Ja, og da får vi en sett her, for kan vi snu tre mot oss sånn. Ja, ja, ja. Fjerne det du må fjerne du, så. Bare ikke fjerne passasjersetet foran. Da får du løpe. Ja, da må jeg løpe da. Ja, ja. Alt må ut her. For å få inn et juletre, så må det alt ut her. Ikke noe kan være inne i bilen. Og så er jeg veldig opptatt av å gjøre dette boka, for jeg har ikke særlig lyst til å ha et tre i huet når jeg kommer ut der. Nei, takk. Nå tenker han far godt. Hvordan skal han løse dette? Ta ut enda en gjenstand, ja. Så han har piper hele tiden, vet du? Ja, ja, det gjør det jo. Sier han sånn at han ikke er nede på bakken, så... Ja, nei, han er ikke nede på... Jo, han er nede på bakken nå. Jo, men altså... Den kan... Jeg skjønte jo det, det er bare tuller da. Nei, gjør det ikke. Bokstavlig talt liksom, den er nede på bakken. Ja. Det var det jeg mente. Ja, nå får du døtten. Nå er det en liten elv. Men vi får mer... Ja, får du lukket igjen døra der nå, ja? Får du se. Få hvile litt oppå. Nei. Det er særlig glad til å vente det, men... Nei.
Her må vi ta en shining, så. Ja, ja. Ja, det gikk litt blader og sånt I duken, men det får gå. Ja, ja. Det blader vi kan få tak I uansett. Ja. Jeg ser her. Sånn, tror jeg. Ja. Det blir også litt sånn død og brett på den. Jeg tror det skal gå greit. Da må vi få inn disse andre her. Så kan vi ikke kjøre fra. Vi kjører hjem før vi henter ungdomsvinter på skolen. Ja, det må vi nesten, for jeg kan ingen ungdoms I treet. Jeg vet hvor hyggelig det Hun har pipet hele veien bort. Ja. Så gjør det da. Den vi... Kan ligge der. Sånn. Ja, vi da. Da fikk vi det inn I... Fikk vi den bilen? Se her. Her, folkens. Fikk det til. Du får plass til mye I en elbil. Oi. Ah, is. Der var bagasjen lukket, alt var inn. Ja, da har vi enda fått juletreet. Så... Ligger det trygt bak her, eller hva fall ligger bak her? Og så ligger barnesettet til minstemann og piper bak her, for nå tror den det at det, nei, jeg usikker nå, men det kommer sikre oss ordentlig. Nå har jeg fått tre ordentlig trygt plass, tre bak her, så det barnesettet og sånt som så vi kunne tatt ut da, vi, men sånn det. Ja, det gjorde vi. Sånn, nå har jeg fått årets juletre. Jep. Jeg tror faktisk det blir koselig I året, jul. Det blir veldig koselig. Så en fort som mulig skal tilbede ribba før julaften? Ja, det må vi også. Så det blir en liten video på det også. Men folkens, husk på at jeg skal giveaway den 24. desember. Det klokkeslett, vet jeg ikke enda, men det kommer løpet av en uke hvilken klokkeslett jeg skal, så vet dere det. Og så promoterer jeg det på det dagen før når jeg skal giveaway. Jeg skal bare høre litt med de andre youtuberne som jeg vet som skal ha giveaway på julaften. Når de skal det, så får vi... Men det blir kort stream da, en live stream. Så jeg tenker som så at vi runder av nå, så kommer vi hjem med treet, og så skal vi innom et sted å handle før vi lever treet. Lukter det. Nå lukter det ordentlig jul her. Ja, har god lukter. Åh, kose. Mm. Mm. Nå det jul. Men, jeg foreslår at dere, dere som ikke har abonnert på kanalen min, abonner, det helt gratis, helt 100% gratis. Sleng opp en like, og så abonner på Summertime, sin YouTube-kanal, vær så snill, sånn at hun får startet YouTube-kanalen sin helt smertefritt for å få jobbe. Det gjør hun, så hun litt ivrig på dette her. Så gjerne tommelen opp og abonner på kanalen min og hennes, så snakkes vi. Hei da! Ha det!